Vi gratulerer, og så må jeg bare legge inn en liten beklagelse, for både første og andre plass heter Mia, så der klarte jeg å surre litt. Førsteplassen gikk selvfølgelig til Mia Kjerner Fossum og Tulla Henin Quality. Og da går andreplassen til Mia Kristine Haga Jensen og Kuros Elton. Tredjeplassen gikk til Linnea Borgemo og El Paso. Gratulerer alle rytterne og ber de ta en æresrunde til høyre etter de har hilst dommer og publikum.